vi på shoot med Biotime. Og vi skal ta en vinterkampanje. Fått på meg lua. Det deilig. Følg meg seg hjemme. Hallo! Kom inn! Into my casa. Her trives jeg veldig godt. Og ja, har bodd i... Nå har det faktisk blitt flere måneder. Flyttet inn i juni, kjøpte min første leilighet. Veldig glad, veldig fornøyd. Det var jo litt kaos med oppussing og maling og rive denne veggen blant annet. Men nå er det... Nå føler jeg meg hjemme. Det skikkelig deilig. Jeg går jo ikke halvhjertet inn i noe. Så når jeg først liksom skal gjøre det, så gjør jeg det ordentlig. Så her var jo da i boken om å gjøre å få det fineste inn i leiligheten. Så skal man da tegne opp leiligheten og lage mønstrene. Og så klart, Hedvig Wessel, hun har en notatbok med alt. Her er alt jeg har lært i denne boken. Her er da mitt rom, ikke sant? Her er leiligheten, og alle gåmønstrene. Det er sånn hvor høyt du skal henge nattbordslampen over nattbordet, eller over sengen da. Og det har jeg så klart gjort perfekt, så vi trenger ikke snakke mer om det. Ok, der. Nå er lyset tent i hele huset. Da kan jeg få ro. Jeg må bare dempe den litt, sånn. Altså, jeg ville jo heller bare stå og prate om interiør og henge i leiligheten enn å lese, men nå er det tross alt eksamen i morgen. Så da er det bare å... Jeg tenker at du får komme deg ut, og så tar jeg og studerer litt. I am on my third year of my bachelor in business administration. Learning marketing and learning accountings and law and all this is so interesting, and I feel it makes me more, you know, complete in a way. And I understand when I'm working with my partners, and I can understand the contracts and I can understand the strategies and build an even better platform for myself. Jeg merker hvor mye glede og energi jeg får av å på en måte bare sette av litt tid til meg selv og ha litt ro på morgenen. For det er sånn, i lang tid nå har det vært så mye med oppussing og skole og ja, det har vært veldig mye, så det er veldig deilig å bare kunne gi meg selv den halvtimen, timen da, på morgenen hvor jeg ikke har på telefon, går ut og ta det rolig. When I started Moguls at 11 years old, I was with car trot team. We were many girls who traveled around Norway and Europe, but when I was home in Oslo, I was still the only girl in Oslo. So I feel I've been doing the sport alone when I've been home for many years. So with the moguls I was alone, but then I was really lucky to work with the Olympic Center, and I had great coaches there who followed me every day. So that was kind of the highlight, I'd say, in my career, where I had that amazing support from so many coaches who was with me every day. And then with Freeride, I decided to let go of that security. I decided to do my own thing, because that was my passion, and that was what I had to do to go over to Freeride, even though I had to let go of that security, which was pretty hard. When
When I've been home in Oslo, I've always trained alone. Even though I like that, because then I can just choose and be my own boss, I still miss having someone to train with and push each other. And being alone in that way also gives me even more responsibility, because then it's only me who see what I do. Having a coach next to you when you're doing squats, it's easier to go a bit further. But when you're alone, you're even more responsible because no one is watching you. Jeg har jo da et litt event med mine partnere, med Peak, Nokko, Barbells, Bruce, Nøttfabrikken og Bioterm. Så vi skal da ha en dag med litt aktiviteter, konkurranser, god mat og godt folk. Så jeg gleder meg til å komme i gang. Vi starter her med yoga, hvor da jeg skal være instruktør. Jeg er jo ikke instruktør, men jeg tenker at det går bra. Det fikser jeg. What's fun with climbing is it's actually a lot of climbers around Oslo. So I can hang out with them and kind of building a new community, which is really cool because, you know, my sport have never been here. I always have to travel to do my sport and have to travel to do my work or to compete. But when I'm here, I'm just, you know, going to the gym and doing that basic stuff. But then having climbing, which is so new to me, and having that here as my second sport is it's so much fun. Vi skal klatre, og det blir sjukt gøy. Vi skal hente Tina. Hun på vei ut til Kolsås. Jeg har aldri klatret der før, så det gleder jeg meg til. Jeg har jo egentlig ikke klatret høyre så veldig mange steder. I Oslo, Tina is Norway's best climber. And when she was 12 years old, she was ranked to the best climber in the world. And I want to learn from her. I reached out, like I really reached out to Tina and to Ida and other girls in the sports who are already so much better than me, which is amazing, so I can learn from them. Nei, men jeg gleder meg veldig til å se på disse rå damene klatre, og kanskje få noen tips. Noen tips og triks. Høyt oppe i fjellet det en stein hvor vi kan klatre oss opp. Jeg klatret siden jeg var 12 år. Så i 14 år, og jeg har levet av klatring siden jeg ble ferdig på videregående. Det går mye konkurranseklatring og trening og forberedelse for det, men også mye reising og se verden, klatre ute, pushe grenser. Det blir veldig spennende å ha med Hedvig i dag. Vi har klatret sammen en gang før, inne, men det er noe annet å klatre ute. Det er jo ofte litt skummelere, litt lenger mellom boltene. Man må kanskje ta litt flere fall. Men det blir kult. Nå skal vi varme opp. Ja. Så først skal jeg på. Henge opp topptau for de andre.
Og så kanskje de skal lede den etterpå. Jeg sikrer. Tre størrelser. Det det sykeste jeg har hørt. Hun klatrer med en sko som tre størrelser mindre. Altså, min jo en halv størrelse større. Herregud. Jeg synes det ser komplisert ut. Jeg har klatret mest på sånn helt vertikale vegger. I sprekk, eller hvor det liksom små, små lister da. Så jeg merker at jeg synes at det ser skummelt ut å falle her, for eksempel. Det gikk. Til slutt. Litt vanskelig i midten der, men... Det var gøy. Åh, kort på tærne og fingrene. Det veldig artig å klatre med Hedvig. Vi har jo begge to startet å klatre ut i år. Og hun har klatret mest tradd og er god på jamming og sprekka og tradd. Mens jeg klatrer mer i sport, så vi har mye å lære av hverandre. Så det veldig kult, og hun pusher på. Det veldig kult. Kom igjen, Hedvig! Bra! Kom igjen! Det helt opp! Hele laybacken! Og så med bena! Bra! Man skal aldri ha med seg lengre tau enn man må. Da blir det litt sånn. Akkurat laybacken. Skal ikke bære på mer enn du må. Det var gøy! Det var akkurat pass utfordrende for meg, det der. Sånn, ja, det er to moves som var litt vanskelig. Og det var bra. Det er nuts. Oi, sorry, hit er litt ned. Men så lenge. Ja, men Tina, hva tror du er viktig for meg da, for at jeg kan bli bedre? Jeg tror man klatrer mye. Ja. Mye og mye variert, og liksom være liksom eksponert og kanskje litt redd, og liksom tørre å pushe ut av komfortzonen da, så mye som mulig egentlig. Mm. Og samtidig som man liksom klatrer så mange nye bevegelser som mulig. Nei, men jeg vil jo bare si takk for at dere ville være med på å klatre. Det var veldig gøy. Og vi må jo klatre mer. Mm. Vi bor jo alle i Oslo og har jo egentlig litt ulike liv og ting vi driver med, men vi synes jo alle det er gøy å være her. Ja. Det er veldig gøy. Nå er jeg dårligst da, så jeg må trene mest, sånn at det er litt morsomere for dere å klatre med meg. I pretty quickly learned that I really like climbing. Having to be so present, or just you automatically are so present when you climb, and that's the same feeling I get in skiing. And I've never had that feeling before in any other sports. And then now I see how I can take climbing into skiing and actually become a better skier. I can use climbing in my skiing and to get two different lines, or if you want to reach a mountain top and you have to, you know, go over a cliff, or to get down you need to rappel, and having that rope knowledge and the climbing knowledge, I think will get my skier to a next level.